Takk, president. Her om dagen så skrudde jeg opp en reol fra IKEA. Det var 32 skruer, stjerneskruer, for å få opp 4 hyller. Jeg brukte en helt vanlig skrutrekker, type flat, i sånn cirka passe størrelse. Jeg trenger kanskje ikke å nevne at det tok tid. Da jeg skulle i gang med reol nummer 2, da kom mannen min med en drill og reol nummer 3. Og innen jeg nådde den 5. skruen på min reol nummer 2, så var han ferdig med hele sin reol. Og poenget, president, det er ikke at jeg burde ha prøvd flere verktøy den gangen jeg var på sløyden, eller at jeg burde bli mer handy, selv om det også er betimelig selvkritikk. Poenget er at det du skal gjøre blir mye enklere med riktig bruk av verktøy. I norsk skole finnes det elever som stiller med skrutrekker der de andre stiller med drill. Vi må gjøre det vi kan for at elevene som sliter med lesing kan få den hjelpen de trenger for å lykkes. Lesing er med god grunn en av de 5 grunnleggende ferdighetene i norsk skole. En byggestein i alle fag og en forutsetning for å lykkes i alle fag. Jo tidligere elevene som sliter med lesing fanges opp og hjelpes, jo tidligere får de forutsetninger for å henge med i andre fag. Jo eldre du blir, jo lenger blir tekstene. De blir mer komplekse, mer krevende å komme igjennom, de inneholder flere vanskelige ord, og stiller generelt større krav til leseren. Taper du lesing, så taper du læring. Er du derimot en god leser, så blir det aller meste læringsarbeidet enklere. Men lesing er ikke bare en høyst nødvendig ferdighet i skolen. Lesing er også helt nødvendig for å kunne henge med i hele samfunnet vårt. Vi lever i et tekstsamfunn, og det aller meste inneholder et element av tekst. Hvor mye har du lest i dag, president? For det er tekster overalt. Fra vi våkner til vi legger oss. Det aller første mange av oss gjør er å lese en tekst, eller scrolle på mobilen, sagt i vår tids språk. Vi leser i sosiale medier, vi leser rutetabeller, vi leser skilt, vi prøver å forstå omgivelsene rundt oss gjennom oppskrifter og instruksjoner, og alt dette krever ferdigheter vi ikke er så bevisst på at vi bruker. Men de som ikke har de ferdighetene, de merker det, for det er motstand i å leve i et tekstsamfunn hvis du ikke behersker tekst godt. Vi trenger kildekritikk, vi trenger mengdetrening, vi trenger å ha forutsetninger for å lykkes med studier og mange jobber. Jo tidligere du blir en habil leser, jo mer av progresjonen i tekstarbeidet får du med deg. Og president, da jeg skrudde sammen hylla mi, så opplevde jeg faktisk mestring. Til tross for en knotete prosess og lite hensiktsmessig verktøy. Men hvor mye mestring hadde jeg følt på hvis mannen min monterte 45 reoler innen jeg var halvveis med nummer 3? Det tap av mestring finnes det elever der ute som opplever hver eneste dag. Å ikke kunne lese godt nok til å kunne løse de helt grunnleggende oppgavene i skolehverdagen fører til at mestringen forsvinner, og senere til at man vil streve med mange oppgaver i livet. Gleden ved å lære glir over i frustrasjon over å ikke mestre. Barn møter skolen i en alder der læring er helt essensielt. De er nysgjerrig på absolutt alt. De spør om mye og har nysgjerrighet som en enorm drivkraft de alltid foretar seg. Den må vi bygge opp under. Vi må gi dem riktige verktøy, og vi må gi dem i tide. Læring skal by på utfordringer, men utfordringene skal være løsbare og ha motiverende elementer ved seg. Utfordringene man får ved å henge etter, er ikke læringsfremmende. Det er utfordringer som er læringshemmende. Lesing er livsmestring, lesing er en nøkkel, og lesing er grunnleggende i dagens samfunn. Derfor må intensivopplæringen være der når den trengs. Den må være god nok, og den må, billedlig talt, gjøre at alle elevene stiller med drill så tidlig som mulig. Intensivopplæringen trengs, men formen kan man jobbe med lokalt. Jeg er glad for at statsråden ser behovet for deling og utveksling av gode erfaringer, for på det området så er det nok antageligvis forbedringspotensial i mange kommuner og regioner. Vi må bli flinkere til å snakke sammen om de gode ideene og de gode løsningene. President, utvekslingen i salen her viser at det er forskjeller mellom partiene i skolepolitikken. Det viser at vi ikke alltid er enige om hva som skal til. Men det viser også at vi er enige om ambisjonen, og at vi forstår hvor grunnleggende viktig det er for elevene. Det skal være så gode leseferdigheter som mulig, så tidlig som mulig, og det er jeg glad for, selv om vi må ta diskusjonen om innretningen og hvordan vi skal prioritere. Men vi må stille opp for elevene, for i dagens samfunn er lesing blitt så sentralt at om vi ikke gir dem leseopplæringen de trenger, så tar vi muligheten for livsmestring fra dem.